Lørdag spiller AHA for et fullsatt Ullevål stadion. Hele 22 000 musikkelskere har kjøpt billett til tidenes første konsert på den romslige landskamparenaen. I dag ladet gutta i AHA opp med litt, ja faktisk, fotball. Nå spiller det seg sliten bare. Den var fin! Norges største popgruppe har inntatt Norges største stadion. Og hva er vel mer naturlig enn å varme opp til lørdagens konsert med litt fotball? Er du fotballinteressert? Var du ærlig nå, Tom? Jeg tenkte på å ljuge hvert av deg. Jeg var det. Vi spilte veldig mye fotball på Mangerud. Men ikke sånn, ikke helt på proffnivå. Altså nesten på landslaget. Vi kunne ha blitt proff. Vi kunne ha blitt proff. Ja. Det ser imponerende ut da, Ullevål. Hvordan tror du det blir? Nei, vi gleder oss jo veldig. Nå ser det jo veldig ordentlig ut med været. Nå var det utsolgt i forrige uke, men vi har fått noen få hundre billetter til av brandvesenet. Så nå oppfordrer vi alle til å komme da uten bil og nyte dagen. Der vi går rundt og serverer mat og drikke på stadion. Er det, skal vi si, litt lettet over at det billettsalget gikk så bra som det gjorde, at det blir fullsatt på Ullevål? Ja, det er det jo alltid, selvfølgelig. Vi er jo, som jeg egentlig har sagt før, det er et samspill, det der folk må liksom ha lyst på det også. Der er starten på verdensturnéen deres, Pål. Gleder du deg? Verdensturnéen? Ja, det blir vel en. Vi hadde vel håpet å få en del flere før vi går på 20 000 mennesker, men vi hadde en veldig bra sånn liten preview-konsert i går, som gikk veldig fint. Så vi gleder oss. Ja, ok, hvor er dusjene? Det er utrolig hvor fort ting kan skje på TV, for om bare noen få minutter er Mini, Davy, Ernst og alle de andre klar med VM-fotball fra Bergen. Men først skal vi se været og litt reklame. Absolutt er tilbake i morgen kveld klokken 19 med 80-talls vorspiel-video på gjensyn.